finne på. Vet ikke, ja. Har du lyst til det? Nei. Du, jeg har en idé. Hva da? Skal vi stikke en tur til Oslo? Ja, det gjør vi. Ja. Eller? Nei. Hvorfor ikke? Må spørre mamma. Ja. Ja, det er kanskje like greit. Vent litt da. Eller, jeg kan jo... Hva er det det? Vi skal til Oslo. Er det greit? Ja da, da blir jeg med da. Ja, da drar vi da. Ja, fortere da. Hei. Hei. Vi er prinsesser. Ja. Her kommer jeg også. Hei. Skal vi ha pyjamasparty? Ja, ja. Men da må vi på butikken og kjøpe brus. Ja. Og så må vi leie noen morsomme filmer. Ja. Og så kan jeg finne fram popcorn. Ja. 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 Jeg skal til syden nå, ja. Kan jeg bli med? Ja. Da må vi dra nå. Jeg er kake, ja. Ja, det er det jeg er. Hei. Hei. Ha det. Baff, baff. Jeg er morsom hund, ja. Ja. Det er meg. Skal jeg gjøre for noe? Hei. Hei. Hvor ser jeg? Hva snill du. Ja. Kosse hund. Kosse. Jeg tror ikke å synge igjen. Kom her. Bli med. Hvor skal du henne? Skal på shopping. Da blir jeg med. Ja. Og jeg. Jeg er en havfru, ja. Ja. Det er det jeg er. Ja. Og nå. Nei. Hva? Meg igjen da. Hva er det nå da? Dette er en jentefilm. Hva har du her å gjøre? Ja, pell deg vekk herifra. Altså. Unnskyld meg. Ja, det går bra. Hva er det nå da? Det der, Bowser, kan du bare gå til en jentefilm? Jenter? Æsj, det er noe dritt. Hva? Ok, da blir det bare tull. Ja. Vi klarer ikke å lage sånn tullevideo. Dette her går ikke. Hei, hei. Knar. Hva er det opp å si? Jeg har ikke peiling. Kan du slutte å ta meg på nesa? Hvorfor det? Da klipper jeg deg. Au! Her kommer jeg med kake. Nei, jeg vil ikke ha kake på meg. Usse meg. Hei. Det blir ikke noe pyjamasparty. Det er ikke noe for deg. Ja, det er meg. Men hvor ble jeg Peppa? Hei. Oi, hva er det du har kjøpt da? Oi, jeg fikk ikke mamma vet om det. Neida, jeg lurte henne. Kom, så går vi. Hei. Jeg mener, ikke noe. Tror jeg. Hva er det du driver med? Kan du ordne ørene mine? Æsj, det vil jeg ikke. Jo, du skal. Nei, jeg vil ikke vaske meg her igjen. Rein? Jeg er saksemassakeren, del 1. Jeg kom vasket. Jeg sparker deg. Møkkefull. Møkkefull kan jeg selv. Kom vasket. Jeg sparker til deg. Da klorer jeg deg. Jeg driver meg ikke. Jeg klorer deg ikke bare. Av! Ja. Det var noe annet, eget. Hei, hva er det dere driver med? Hei, pappa. Hei. Hei, ikke dra meg i beina da. Da klipper jeg deg i rumpa. Au! Hva er det dere driver med? Jeg tar røstingt opp på deg. Du klarer ikke små. Jo da. Hva er det dere driver med? Hallo?
Ja, dette er det du driver med. Da kaster jeg deg baklengs. Da tar jeg wrestlingballetta på deg. Nei! Au! Nei, jeg må fjerte. Lille gutt, jeg tar hånden i munnen. Du klarer det ikke, du hånda. Æsj! Da drar jeg ned lua på deg. Hei! Jeg ser ingenting, jeg. Vært på kino. Au! Du kommer inn, du har arrestert. Men hvorfor det, da? Dritt å dra med deg. Faen, jeg gjenger, altså. Hei! Få vekk denne gråtassen fra beinet mitt! Faen. Nei, nå er det nok. Nei! Ha det, Rimi. Odo, nei! Ha det til deg òg. Nå er jeg drittlei deg òg. Hei! Nå kan du pelle deg vekk, Elsa. Neimen! Ååå, din lille. Slutt! Slutt å ødelegge kameraet, din lille mygge. Hva kalte du meg? Hold kjeften på deg, du, da. Lille. Og så tar jeg smører parfyme i hele ansiktet på deg. Din lille forbaska kjerring. Da drar jeg deg i håret. Au! Det der skal du få igjen for. Kast deg av gårde. Au! Negge. Hva sa du? Au! Kan du oppføre deg? Hei, jenta mi. Du moser meg! Tulling. Hei, hei. Hei, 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 hei. Oi, det var deilig, det. Det var godt, men Halla! Nei, gå vekk med de lille. Da biter jeg deg i buksa. Vil du lukte på de vonde beina mine? Au, ikke tråkk på ansiktet mitt. Tråkk. Se her, da. Jeg er en raring. Jeg spiser spagetti. Er det noe penger? Nei. Jeg vil kose pappa. Jeg er ikke pappaen din. Jeg vil ha pengene dine. Jeg vil kose pappa. Der slo jeg deg. Så tar jeg pengene dine. Landeveisrøver! Hva kalte du meg? Din landeveisrøver? Det kan være sjøl, din gnom. Da tar jeg det på nesa. Hei! Ikke de må Au. Hva er det du driver med? Hva? Sutte. Vil du ha tåteflaske? Æsj! Jeg vil ikke ha tåteflaske. Au! Ja. Nå måtte jeg Kutt ut det der, ja! Jeg prøver å føre en samtale her. Ja. Hallo! Nå er det snart nok. Jeg blir snart ordentlig grinete her. Uff a meg. Men hallo, da! Hei. Er det mulig å holde kjeft, eller? Takk. Hei. Jeg er Assassin Queen, jeg. Hvorfor må det bli sånn rot? Hva er det for noe? Ko-ko. Slutt å hakke meg, dine legg. Har du legitimasjon? Hvorfor det? Du har ikke peiling. Ja vel? Hei. Da løfter jeg deg opp. Au! Au. Au. Nei! Ikke bomben. Unnskyld, må du gå forbi her med det bordet? Ja. Når du kaster ting på meg. Det der er mitt bord. Hei, gamle krabbe. Hva? Har du salat? Jeg går vekk med denne salatkjerringa. Au. Hallo, se på meg. Jeg er en klumsemann. Jeg spiser klumsemat til frokost. Og vil du ha løv i ansiktet? Æsj. Det er gjørme og alt mulig rart på det. Æsj. Da klipper jeg av deg den der dotten din. Au! Hei. Nei!
ikke jente. Jeg vil kose, pappa. Jeg er ikke pappaen din. Jeg koser. Hallo? Nei, vet du hva, nå Pumba, nå holder det. Nå er det ikke morsomt. Nei. Da stanget jeg. Æve! Hva er det der for noe? En koffert. Hva skal jeg med koffert da? Jeg bruker ikke koffert. Ja, det er sant. Da kan det gå. Nei, nå holder det. Idiot. Hei. Det er meg. Hva er det du driver med? Ja, dette eplet oppi øyet på deg. Og så dette er siden i munnen. Er det alkoholfritt? Nei, det er mye alkohol. Ikke sant? Lalalalalala. Ja. Nå fikk han seg litt, Anne. Jeg håper bare ikke politiet kommer og tar meg. Det hadde vært veldig pinlig, altså. Hei. Litt deg. Hva er det du driver med? Jeg vil kose, mamma. Jeg er ikke mammaen din. Kose på meg. Slipp meg! Kan noen hjelpe meg å få vekk denne greia her, eller? Nå skal du ta blodprøve. Nei, ikke blodprøve. Sitt stille. Nei, jeg vil ikke. Takk, kompis. Du skal ta blodprøve. Nei, ikke blodprøve. Oi, jeg kommer rett fra puben, ja. Jeg er konglemann. Og jeg er en grønn kladd. Gi deg muggen mat. Nei, jeg er kvalm. Jeg har blitt matforgiftet. Jeg er fra helserådet. Du har arrestert. Hvorfor det? Forgifte folk. Jeg vil bare si en liten ting, ja. Og det er at i går, skjønner du, så spiste jeg en krabbe på toget. Og den smakte så surt.